Kjære studenter og kolleger. I dag det 1 år siden Norge og NTNU stengte ned. Og pandemien snudde hverdagen vår på hodet. Krisen har kostet. Men annerledesåret har også hatt mange lyspunkter. I høst var det rekordhøyt oppmøte til høyere utdanning. Og NTNU tok inn flere studenter enn noen gang. Og flere studenter enn vanlig gjennomførte eksamen. Og foreløpig så har vi ikke sett tegn til høyere frafall i utdanningene våre. I 2020 har NTNU uteksaminert et rekordhøyt antall doktorkandidater, med 406 disputaser. Forskere fra NTNU utviklet sammen med kolleger ved St. Olavs hospital en koronatest som blitt mye brukt i Norge og i andre land. Og denne uka kom den fantastiske nyheten om at NTNU-forskere har gjort store fremskritt i jakten på medisiner mot viruset. Vi har stort sett klart å holde smitten unna våre campuser. Smittetallene for aldersgruppen 20-23 år oppsiktsvekkende lave i Trondheim, sa kommunedirektør Morten Volden da han besøkte dekanmøtet 2. mars i år. Som rektor jeg både imponert og stolt over alt dette. Så det ikke sånn at alt går på skinner. Jeg bekymret for langtidseffektene av pandemien, for studentenes psykiske helse, for læringsutbytte, og at studentene skal falle fra utdanningene på sikt. Og situasjonen for studentfrivilligheten. For ansatte som har jobbet under svært varierende forhold og kanskje strukket seg lenger enn det som de har gått av. For forskning som satt på vent fordi reiserestriksjoner har hindret samarbeid eller feltarbeid. Eller som følge av andre forsinkelser knyttet til pandemien. Ikke minst mange stipendiater bekymret for progresjonen i doktorstudiene. Alt dette må vi ha stor oppmerksomhet på fremover. Jeg vil takke dere alle for en formidabel innsats og utholdenhet dette året. Hadde jeg fått lov, ville jeg gitt dere alle en klem og en blomst. Det skulle være en akeleie. Den veldig hardfør. Trives i sol, men tåler også å stå i skyggen. Og best av alt, den kan blomstre allerede i mai. Da har vi forhåpentligvis, ifølge statsministerens utsagn, lagt den siste motbakken bak oss. Til da, ta godt vare på deg selv og andre.